Ok, på tre. En, to, tre. Velkommen tilbake til en ny episode med Helt OK. Sist jeg var med Brønne Guttormsen, så var jeg på frihetsbanen. I dag så er vi i turnhallen, og vi skal lære dem å turne. Du har i hvert fall turnet litt, det har jeg sett. Litt, ja. Du har turnet litt mindre. Kan litt mindre. Litt mindre, men vi skal i hvert fall teste hva de kan, og kanskje prøve å lære dem noe nytt. Og så tenker jeg i hvert fall vi må få til noen konkurranser. Enig. Litt usikker på det her foreløpig, men vi finner ut av noe. Sist på frihetsbanen så gikk du ikke, altså det gikk bra. Ja! 3 meter som Stian klarte var, er det bra? Ja, det er bra spørsmål. For jeg snakket med noen som sa sånn at det var dritt. Ja, som sta opp, ja, men ikke som første gang er det bra, synes jeg. Nei, jeg er i hvert fall fornøyd. Ja. Men så får vi se om dere klarte bedre turen da. Det får vi se. Og da er det bare svarlig. Ja. Så jeg tenkte det første vi skal gjøre er for å, nå har jeg varmet opp, men jeg er ikke helt varme. Vi gjør litt kjernestyrke. Så først løp på magen, og da gjør jeg sånn sirkel hvor det bare stopper andre, og så må benene og benene. Ok, det er sikkert tungt. Ja. Og så først skal vi gjøre sånne der V-ups. Så med, 10 stykker. It ain't all good. That's true. Things ain't going like things should. It's all I'm in. It ain't all good. Nå er fin den her. Det er liksom... Ok, vi er ikke ferdig. Ikke ferdig. Bra, skal vi starte å turne litt? Yes, sir. Så nå skal vi egentlig starte i glassstangen her, og jeg har sett på Instagram at i hvert fall Sondre gjør mye sånn fritt gyrosving, så det er når du starter her, og så går du opp til håndstand og sånn. Og han gjør ofte flere på rad, og det er også sånn man lærer når jeg turner her 10-12. Jeg har ikke gjort det siden. Og nå skal jeg egentlig prøve å få gjøre flest mulig på rad. Så det blir spennende. Hvor mange? Hvor mange? Helvete. Men det er sånn, det er ikke noe poeng å gjøre det, eller? Men hadde ikke du vært jævlig bra på det? Du kan jo gjøre det evig. Jo, men man blir svimmel da, og så bare... Nei, jeg tror ikke... Men det er kanskje ikke noe hensikt å gjøre det. Nei. Ikke fra at det blir sånn, man blir... Det var litt morsomt hvis jeg var spøy. Hvordan går jeg? Det som er spennende er jo egentlig om du treffer taket her, fordi... Men går jeg på litt til høyre da, at du ikke treffer lampa? Ja, lampa er slutt som får sånn støt. Da kan du treffe taket. Ja! Nei, det er bra. Det er ikke langt unna. Du er liksom like langt unna gulvet, eller gulvet, som du er i taket. Så det er egentlig perfekt for det. Nå skal jeg og Sondre ha en liten konkurranse. Han skal gjøre fritt i glassstangen. Han skal gjøre liksom så mange som mulig i et forsøk. Han kan ta mellomsving, han kan ta alt, men han kan ikke ta pauser som den alltid går. Og så skal du få lov til å gjøre så mange som mulig der. Mens jeg i svingstang skal gjøre staller som er typ det samme, bare med delte ben, sånn. Og jeg må gjøre direkte. Kontinuerlig. Ja. Ingen kjemper imellom, jeg må bare rett opp og ned, opp og ned. Og så har vi konkurranse med flest. Ok. Jeg tror, klarer jeg 5, så er jeg faktisk litt fornøyd. Det er opptoppen, da. Jeg ser seg her, da. Kom igjen da! Odin er 11. Hello. Kom igjen!
Hva var det? Mange kjørte? Åh, det var slitsomt, altså. Ja. Kanskje jeg vinner min første konkurranse på helt ok. Hvis det her. Du får telle totalt, da. Men... En. Nei. Fem. Ja, fem, det er så få. Seks. Der fucka jeg. 1-0. Min første konkurranse jeg vinner i kanalen min. Yes! Nei, du kan skylde på den lille... Ja, blemma. Blemma du hadde, da. Det vi skal teste i dag, er at hvis du klarer å stå her, vippe, og så klare en kjempe, ja. Så tenker jeg du skal få lov til å låne deg her. Ok, da er jeg... Og så kan jeg stå ved siden av og passe på. Ok. Fordi det er litt forskjell. Her er det mer friksjon, og det er sånn hvis du ikke kommer over, så må du slippe, fordi hvis du holder, så da fyker du rett i veggen bak. Ja, fordi jeg må klare å kjempe på første. Ja, du kan ikke svinge deg. Jeg har aldri øvd på, liksom, for jeg har jo bare svinget. Ja, nei, det kan vi trene på i dag. Ok, men bare så tror du. Ja. Nå er jeg bare sånn. Ja. Under også. Litt under også, bare sånn at du ikke blir svett fra hånda. Altså, det er kjempeuvant til starten. Det er ikke noen sommergruppe ned, da. Nei, det er ikke. Tenk å hoppe, så må bare få ta det greit. Åh, da er jeg tilbake igjen hver gang. Så føler jeg nesten at jeg liksom går ut. Jeg føler min frykt er når jeg kommer tilbake her på den bassvingen nå. Ja. Og så bare... Da! Ja, og så bare... Boom. Ja. Jeg skal stå der i tilfellet du ikke kommer over, og så hjelpe deg sånn rolig ned. Så da gjør du... Da går du sånn. Opp. Og hvis du ikke går over... Så bare faller rolig ned, og så demper jeg, og så lander du sånn på bena, slasj, rumpa. Ja. Og så må du holde her. Ja. Og så prøver du sånn. Ja. Jeg får ikke lille fingeren rundt stangen. Nei, men det går da. Rolig. Ikke høyt. Ja. Ja. Det klarte å regroup litt. Så skal vi prøve en kjempe i svingstang. Take one. Der? Ja. Gå. Nei. Fylte meg litt. Faen. Er jeg god med på dette her? Ja. Var det noe? Var det godt. Kom. Kom da, kom da. Oi! Der kom den! Det der var ingenting. Se nå. Nå skal jeg være ekte turner. Nei, du må bare nødde meg. Nei, se, det er sånn synd. Da, hallo. Det er bare litt sånn... Jeg tror det holder med disse. Ja, ja, vi er ferdig. For da ikke få noe mer. Nei, nei, nei. Ja, det går bra. Shit. Fordi jeg prøvde å dempe litt, men det så ut som det var så bra kontroll. Ok, nå skal jeg faktisk Sondre brife litt. Han har tydeligvis gjort en sjokohara før. Først da. Først da. Og så. Å, fy faen! Ja, nå har vi kommet til den siste delen av videoen, og vi skal stå på hendene selvfølgelig. Uten håndskranker, lov til å gå. Jeg teller fra bena letter til de treffer. Atle Pettersen ligger på topp. Vi har også de to små tulkittene som står i ringer, som har sånn knuste Atle. Ok, hva gjør de da? 1,30 hadde han omtrent. I ringer, det er helt sinnssykt. Men dere skal få lov til å gjøre det på bakken. Ok. Jeg foreslår at dere begge går opp samtidig, så bare stopper jeg. Ja, ok. Hvor har du stoppet i bena? Dere har jo det, men... Litt. Ja, men ikke sånn så får du maks 10 da, ikke prøvd. Hvor plasserer dere? Hvor tror dere kommer på? Jeg føler jeg kunne vært i nærheten av Atle. Gjør det? Ja. Vi må jobbe oss opp dit. Ja, faen ikke. Ok, vi tester da.
Ja, fint. Jeg går og henter timer. Ett forsøk. Det starter om 3, 2, 1, start. Jeg er på 1,5. Oi, oi, oi. Jeg tenker på lap da, men det ble 1,05 på Sondre, og 56 på Simon. Det er helt sinnssykt, altså. Takk for at dere så på. Ta gjerne subscribe, det kommer enda flere gjester. Vi kommer til å ha enda mer gøy. Det kommer til å være masse annet. Så det er bare for meg. Vi snakkes.